det blir det siste møte på Lighthouse i denne omgangen. Og for min del så blir det vel det siste møte i 2020 i det store hele. Koronaen har satt en begrensning på veldig mange ting, og mange møter som har falt ut. Og så får vi se hvordan det blir i det nye året i tilfelle. Vi får håpe det at vi får, som Fredrik var inne på her, fordele ordet med mange, mange i det året som kommer. Det haster mot enden. Det haster imot en tid da Jesus kommer igjen. Jeg blir bare mer og mer overbevist om det selv i alle fall. Det er så mange ting som tyder på det at det kan ikke være så lenge igjen når vi holder oss til skriftene. Og det skal vi være glad for, at han settes en stopper fra denne lidelse som synden har ført inn og ført med seg, både for mennesker og dyr. Det er ikke noe blivende sted, dette her. Vi venter på Herren. Vi venter ikke på politikere og politiske systemer eller noen ting som skal gjøre noen paradisiske tilstander her, men vi venter på han som virkelig har paradiset å bringe. Det har vi smakt noe av, en liten forsmak på det, når vi møter Jesus. Jeg har stanset for noen vers i Johannes 10. Vi skal lese noen vers der fra vers 23, men vi skal fortsette å be for møte før vi leser opp den. Ja, Herre Jesus, det er dine ord, de levende ord. Det er ordet som du har brakt oss, Herre, og som åpenbarer deg for våre hjerter. Vi ber deg, Jesus, at du fører oss ut av denne uvisshet og grums, som så gjerne vil fylle hjertet i stedet for dette klare lyset fra himmelen som du har brakt oss. Og du ser nåde, Herre, også i denne stunden vi er sammen her om ordet ditt, at du ved din hellige ånd får tale til og med oss. Vi ber om det i ditt dyrebare navn. Amen. Da står det sånn i Jesu navn. Jesus gikk omkring i tempelet i Salomos buegang. Jødene flokket seg da om ham og sa til ham, «Hvor lenge vil du holde oss i uvisshet? Er du Messias? Så si oss det rett ut.» Jesus svarte dem, «Jeg har sagt dere det, og dere tror det ikke. De gjerninger jeg gjør i min fars navn, de vitner om meg, men dere tror ikke fordi dere ikke er av mine får. Mine får hører min røst, jeg kjenner dem, og de følger meg. Og jeg gir dem evig liv. De skal aldri i evighet gå fortapt, og ingen skal rive dem ut av min hånd. Ingen. Min far som har gitt meg dem er større enn alle, og ingen kan rive dem ut av min fars hånd. Jeg og Faderen er ett. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Ja, se det. Altså jødene, Guds folk og altså Guds menighet på den tiden, var uvisse på hvem Jesus var. Hvor lenge vil du holde oss i uvisshet, spør de. Som om det var han som gjorde det. Uvisshet. Hvor mange går ikke oss iblant oss i dag i uvisshet? Det er svært mange. Er jeg virkelig frelst? Er Jesus virkelig en frelser? Og om jeg ikke nok tror at han er han det også for meg? Ikke sant? Du kjenner kanskje til det du også. Er han det for meg nå, i denne stund, slik at om jeg døde her på dette stedet, gikk jeg da rett inn i himmel og salighet? Er det sånn forhold jeg står i til Jesus nå? At jeg kan dø på det. Og som en sa til meg, altså, han hadde kommet bort i en spesiell gruppering, og så sier han, nå har jeg fått noe å leve for. Og liksom så høyt oppe. Men så spør han da, har du fått noe å dø på? Og da kom han veldig fort ned igjen. Han så det. Dette er ikke noe å dø på. Det er ikke liv, altså. Kan jeg med full overbevisning stemme i med denne julesangen, han er frelser min,
Han er frelser min. Min frelser. Det er et brennende spørsmål det for slike mennesker. De kan også være tilbøyelige til å be, hvor lenge vil du holde meg i uvisshet, Jesus? Kan jeg ikke få visshet om hvordan det står til? Du ser også jødene her, det står at de flokket seg om ham, står det. Det var ikke rent få som dette her var et brennende spørsmål for, altså. Men så får de et svar som liksom feier til sides deres spørsmål. Bare hør nå. Jeg har sagt dere det, sier han. Jeg har jo sagt det. Hva er da årsaken til at dere er i uvisshet? Jo, det gjør han klart i samme svar som han gir dem her. Og dere tror det ikke. Det er årsaken til uvissheten, altså. Du tror det ikke. Det han sier like ut til deg. Og jeg vil spørre deg her nå, har ikke Jesus sagt at han er din frelser? Du kan svare på det. Har han sagt det? At han er din frelser? Har ikke Faderen vitnet om ham og sagt deg at i Betlehem er det født deg en frelser? Noe du i det minste blir minnet om hver jul, som vi går inn i nå, nærmer oss nå. En frelser, står det, og en glede for alt folket. Vil det være underlig om du var unntatt da, ikke sant? Alt folket er alt folket. Men dersom han var en glede for alt folket, da var han jo en glede også for dem han står overfor i teksten her. Han var født i jord for å bringe dem inn i en evig glede og salighet. Men de så det ikke for vantro. Det står i skriften hvor denne tilstand stammer ifra. For denne verdens Gud har forblindet de vantros sinn, så de ikke ser lyset fra evangeliet om Kristi herlighet. Han som er Guds bilde. Ser du hvor det kommer fra? Vi skal gå inn på noe som kan synes vanskelig, noe Jesus tar fram i møte med disse menneskene. Du kan høre mye forkynnelse i dag, hvor det blir sagt slik som at om vi bare hadde mer synlige tegn iblant oss, så som helbredelser og manifestasjoner av forskjellige slag og så videre. Tenk om vi ikke hadde kunnet flytte fjell og revet opp trær med roten, oppreist døde og lignende. Og hør du, hva tenker mennesker da? Veldig mange. Da ville folk ha kommet til tro. Ja, men kjære deg, Gud kunne da gjøre det. Man kan da gjøre det massevis hvis han ville det. Jesus sier her at disse mennesker som var i uvisshet, som de kaller det selv, nettopp hadde sett slike ting. Det var slike ting de hadde sett Jesus gjøre. De tegn jeg har fått å gjøre, sier han, det hadde de sett. De gjerninger jeg gjør i min fars navn, de vitner om meg. Ja vel. Da kom de vel til tro da, når de så dette. Nei, vi har jo nettopp lest at de gjorde de rett og slett ikke. Og Jesus gir et merkelig og for oss skremmende svar på dette. Altså, hvorfor de tross alt ikke trodde på ham? Men dere tror ikke fordi dere ikke er av mine får. Ikke av mine får. Ja, hvem er da Jesu får? Hva er det som er karakteristisk for dem? Hva er det som kjennetegner dem? Jo, det sier Jesus i vers 27 i samme teksten her. Mine får høre min røst. Jeg kjenner dem, og de følger meg. I Johannes 18, vers 37, så sier han, vær den som er av sannheten, høre min røst. Røsten er altså et budskap. Det er rett og slett sannheten. Som disse får som er født ved sannhets ord kjenner igjen og følger. Apostelen Jakob, han skriver om det i sitt brev, etter sin vilje har han, altså Faderen, født oss ved sannhets ord. Vi er jo født ved det ordet. Hva var det som gjorde deg til en kristen? Var det at du bestemte deg for å bli det? Er det et eller annet du har gjort? Har du sluttet deg til en menighet? Hva er det du bygger på at du er en kristen?
Jo, det var jo fordi dette sannhetens ord, ord om Jesus, gikk opp for ditt hjerte, ikke sant? Og du fikk se det at han er jo min frelser. Det var en som gikk løs på en kristen, en ateist, hørte den historien. Og da sier denne kristne til han, han ville at han skulle lese, var det tro av filosofen Nietzsche eller et eller annet. En av disse her fortapte stakerne, som var veldig klok opp i hodet. Og så sier denne kristne, jeg skal gjøre det hvis du leser Johannes evangelium, sa han. Skulle lese en uke eller noe sånt. Vet du, den ateisten kom tilbake til denne kristne, og så sier han, hvis det er sant det som står her, så er jeg frelst, sa han. Hva kunne en kristne si da? Ja, nettopp, det er jo det som er saken. Han har jo frelst deg også. Frelst ved sannhetsord, altså er noe, dette ordet begynner å gå opp for ditt hjerte, at dette har han faktisk gjort for meg. Jeg håper ikke du er kristen på noen annen grunn. Gå på bibelskole, kanskje? Studert skriftene? Ja, Jesus måtte si til noen han møtte her i jordlivet, dere gransker skriftene fordi dere tror av evig liv i dem. Og dere ser ikke at de vitner om meg. Ja. Og apostelen Paulus, han skriver til Efeserne hva dette sannhetens ord er for noe, som vi altså er født ved da, hans folk. I ham, altså Jesus, har også dere, da dere fikk høre sannhetens ord, så kommer det, evangeliet om deres frelse. Det er sannhetens ord, som vi blir frelst ved. Ja, i ham har også dere, da dere kom til troen, fått til innseil en hellig ånd som var lovt. Her føyer han altså til det som feirer banen, alt det der snakk om at du må få hellig ånden på en spesiell måte, etter at du har kommet til tro på Jesus, og så videre. Her sier apostlene like ut at du kom til tro på Jesus, så fikk du den hellige ånden. Ja, så kunne du ikke trodd på han en gang. For det første, altså, dette salige budskapet, sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Altså, ord om at Jesus har frelst deg. Han tok dine synder på sitt legeme og bar dem opp på korsets tre. Det er sannhetens ord som en menneske blir født på ny ved. Det er sannhetens ord. Og et ord imot alt det svermeri vi står overfor når det gjelder den hellige ånd i dag, som nevnt, hør. I ham har også dere, og så må du legge merke til det han sier da, da dere kom til troen, fått til innseil den hellige ånd, som var lovt. I ham, da dere kom til troen, tro på hva? Jo, på sannhetens ord, evangeliet om din frelse. Nå vet du hvem hans får er, og du vet hvem som ikke er det. Og det vil jeg si til deg, kjære venn, vokt deg for hva du hører på. Vokt deg for hvor du går for å høre Guds ord. Det må vi si altså. For dette her, det hører du ikke hvor som helst. At det er dette, at det er her du får den hellige ånd. Hans får er altså overbevist ved ordet. Ikke ved ytre tegn og under. Nei, under ordets hørelse og innflytelse er de blitt eller har fått se seg som hjelpeløse. Fortapte sjeler din for Gud, som han kunne få oppreise ved evangeliet om sin sønn Jesus Kristus. For det er slik han tar seg av, kommet for syndere, fortapte, han som levde og døde for dem, ja, ga sitt blod til en løsepenge for dem. Jeg husker en spesiell hendelse min første tid som kristne i Kragerø. I den tiden så hadde de mye av disse her såkalte fellesmøtene, hvor alle menighetene i byen liksom gikk sammen da, og kalte på en eller annen, gjerne en sånn stor profet da, vet du, som skulle komme og forkynne. Og så viste det at han ikke kunne komme, i alle fall ikke den kvelden. Og så var det en tidligere sogneprest fra et eller annet sted som skulle tale i stedet da. Det var en skuffelse selvfølgelig i denne store kirka hvor det satt en sånn 1100 mennesker og skulle høre. Og jeg tenkte selv, og ja vel, ok, det her blir vel ikke noe særlig greier, en gammel avgått sogneprest. Men du merket første ord han sa,
tror jeg nesten si at da falt den hellige ånden altså, over den forsamlingen. Og den atmosfære som var der når han talte, og hvor kraftig dette ordet var, der denne puslete fyren sto fremme der og bare leste ordet, og talte det så tørt som nesten går an. Du verden for en kraft. Og da skjønner du at kraften i ordet. Det var en Guds mann som sto der. Det hadde ikke vært sånn om denne store profeten hadde kommet, det ganske overbevist om. Han sier det så klart etter Jesus i lignelsen om den rike mann og Lazarus, vet du. Hører ikke Moses og profetene, da vil de heller ikke la seg overbevise om noen står opp fra de døde. Da tenker vi at det måtte vel bringe noen til tro. Når de møtte noen som de visste var døde og begravet. Nei, sier Jesus. Det vil altså ikke bringe den tro som frelser et menneske. Ser du, om ikke ordet for et menneske i tale, hjelper det ikke med de største tegnene altså. Disse som vi møter i teksten her, vi kan kalle dem de uvisse. De hadde jo sett nok av tegn og under, men altså ikke nok til at de kom til tro på Jesus som Messias. Altså, de mistet ikke seg selv ved å se disse ting. Og hvis ikke et menneske mister seg selv innenfor Gud i det lyset som da skinner inn over deg gjennom lovens ord, for eksempel, så får han heller aldri gi deg livet. For Jesus Messias, han var en frelser for fortapte syndere, et offerlam som Faderen hadde sendt til jord. Han var kommet for å offre seg for deg. Og hvordan kunne de tro eller forstå noe som helst om ham når de selv ikke var overbevist om sin fortapte stilling og tilstand? Men bare var noen egenrettferdige jøder som trodde om seg selv at de var berettiget til å herske over den øvrige verden. Var det de trodde? Og de trodde at den Messias som skulle komme, han skulle være den som førte til det. Det var slik Messias de ventet på. En hærfører som skulle legge Romerriket under seg. Derfor kunne de nok imponeres av disse store tegn som fulgte Jesus, det kunne de. Men samtidig så var det noe ved han de ikke riktig kunne forstå. Noe de opplevde som svakhet. Judas mistet troa på Jesus, forlot ham på grunn av denne, i anførselstegn, svakhet i hans øyne. At Jesus var villig å gå til treet, overgi seg til sine fiender, og så videre. Så ser du hvor gal forkynnelse fører folk, ikke sant? De kom i stuss, som vi sier, når de møtte Jesus. Eller ble holdt i uvisshet, som de selv sier her da. Men det var jo ikke Jesus som holdt dem i uvisshet. Som de hevder. Men den falske Messias forkynnelse, de hadde vært utsatt for. Det var den som holdt dem i uvisshet. Jeg har jo sagt dere det, sier han her. Og du som er her nå, på Lighthouse i dag, denne søndagen i desember 2020, og du som hører og eventuelt ser dette her gjennom nettet, jeg spør deg, har han ikke sagt deg at han er din frelse? Du må svare på det. Hvorfor all verden er du uvisshet om det? Ja, men det er jo så mye groms i meg, det er så mye synd. Jeg faller jo stadig, snart til høyre og snart til venstre, ja vel, men Jesus kom jo for oss frelse, så ikke noen. Ja, men hvis han har frelst meg virkelig lever i mitt hjerte, så driver jeg vel ikke å falle på samme måte. Gjør du ikke det? Bærer du ikke fortsatt det gamle mennesket i deg som kan lokkes og dras, både hit og dit? Spørsmålet er om du går til Jesus med det. Det er ingen annen løsning gitt oss mennesker, altså. Det er ikke noen kraft som liksom skal løfte deg ut av denne tilstanden. Men får du vandre med blikket festet på ham, så mister jo dette her sin kraft i deg, ikke sant? Men du må aldri tenke deg at du blir uten synd. Og til slutt, det gjelder jo din sjel dette. Ditt evige vel, frelse eller fortapelse, himmel eller helvete.
Og alt står eller faller ved Jesus. Jeg vil spørre deg da, igjen, har ikke Jesus sagt deg at han er din, din frelser? Det spørsmålet må du svare på, min kjære venn. Har han ikke sagt at han har sonet all verdens synd, og dermed også din? Har han ikke sagt at han ingenlunde vil støte den bort som kommer til ham? Og har han ikke sagt at hans offer alene er evig nok? Jo, visst har han det. Igjen og igjen har han sagt oss det. Du har vel ikke vært utsatt for en falsk forkynnelse, har du det? Så du venter på noe annet? Og noe mer? Et budskap om at Gud krever noe mer for din sjel enn Jesu blod som han allerede har fått? Hva er da i tilfelle dette noe mer? Bare kom med det i tilfelle, så skal vi få det bort så langt som øst er fra vest. Og det i kraft av Guds evangelium i hvilket han sier nå som alltid, når jeg ser blodet, så vil jeg gå dere forbi. Intet dødelig slag skal ramme dere. Dere kjenner denne historien fra Israel i Egypten, hvor denne engelen skulle gå gjennom land og slå ihjel alt førstefødt. Strøk de da blodet på det øverste dødtreet og på dørkarmene, så gikk denne døden forbi. Hvorfor? På grunn av blodet. Ikke på grunn av hvem som satt der inne. Hadde Egypten fått tak i det budskapet og gjort det samme, så hadde han gått forbi der også. Det var ikke fordi de var Israel, men det var fordi de hadde fått høre budskapet og tatt det imot det. Så gikk han forbi. Og det gjør han i dag også. Men bare av den eneste samme grunn, på grunn av blodet. Begynn å takke din Gud for dette her nå i dag, for det er ikke Jesus som holder deg uvisshet i tilfelle. Det må i tilfelle være noe annet. Det er ikke han. Han vil så gjerne at du skal få tro, akkurat som Johannes skriver til disse her mottakerne av brevet hans. Dette skriver jeg til dere for at dere skal vite, tenk dere, vite at dere har evig liv, dere som tror på Guds sønn. Ja, Herre Jesus, takk for dette forunderlige budskap som har blitt oss til frelse og liv. Og vi ber om at det enda må bli mange, mange til frelse og liv. Takk for at du unner oss dette, Jesus. Det er ikke deg som holder tilbake, men det er vi som er så trange til å tro. Se du i nåde til oss, det folket vårt, at de enda får en tid, Herre, hvor ditt ord får lyde blant oss i sannhet.